Det er ingen hemmelighet at hennes kongelige høyhet, kronprinsesse Mette Marit, er glad i lese. Gjennom sitt engasjement har hun vist seg som en viktig ambassadør for norske forfattere og for litteratur i sin alminnelighet. Som en jubileumsgave til Lillehammer by, og til alle som er glad i litteratur, inviterer vi til litteratursalong med kronprinsessen i samtale med Ingvild H. Risøy og Ruth Lillegraven. Hva sa du? Vil du ha mygg på kinnet? Nei, jeg kan ta en mygg på kinnet. Ja. Tack så mycket. Så ska jag bara skrupa. Hennes kongelige høyhet, fylkesmann, ordfører, lesere. Velkommen til litteratursalong. Mitt navn Marit Borkenhagen, og jeg festivalsjef for Norsk Litteraturfestival.
Det er veldig hyggelig å ønske dere velkommen til et av de første arrangementene på denne andre dag av festivalen. Selveste åpningsarrangementet her i teltet, og da med kronprinsessen som samtaleleder for dette forfattermøtet med Ruth Lillegraven og Ingvild Risøy. Det er duket for et møte som det skal bli mange av i denne festivalen, og jeg vil sitere hva kronprinsessen sa om det å møte andre gjennom litteraturen i sin åpningstale for festivalen i går. Vi gir noe av oss selv i møte med den andre, fordi opplevelsen av litteratur er dypt personlig. Det vi leser når oss fordi det skaper gjenklang i våre egne liv. Det vi deler er leseopplevelser blandet med våre egne livserfaringer. I fellesskap med lesende og skrivende har vi mulighet til å være litt mer oss selv, gi litt mer av oss selv om vi tør. For det vi formidler er ikke bare litteratur, men bruddstykker av våre liv på godt og vondt. Vær så god, scenen er deres. Tusen takk. Kjære alle sammen. I fjor på Litteraturtoget så startet jeg med å gjøre et intervju med Dagens Næringslivsspalten på nattbordet. Som jeg stort sett leser hver dag. Og jeg innrømmer det gjerne, jeg var godt forberedt, og mitt eneste ønske var egentlig at folk skulle forstå at jeg tross alt hadde lest mye, og ikke minst hadde god smak. Sånn at jeg på et vis skulle bli akseptert som en som kunne sette i gang med den litt ville ideen om et litteraturtog. Toget ble en suksess. Jeg er vant til å lese mye, fort og overalt. Lesingen har vært en viktig del av min identitet, og min identitet har også hengt mye sammen med hvem jeg leser. Men etter litteraturtog i fjor så kom smellen. Jeg fikk ikke til å lese. Jeg kunne faktisk ikke tenke meg noe verre. Jeg greide hverken å konsentrere meg, eller å opparbeide en slags leselyst ved å lese noe lett. Jeg tror nesten at det gikk en hel sommer uten at jeg leste en bok. Og hvis noen lurer på hva jeg drev med i stedet for, så jeg på serier. Og det er bare til å spørre, og svarer jeg sannsynligvis ja, jeg har sett den. Men så skjedde det. Jeg fikk tilsendt noen bøker og fikk noen i gave. Og plutselig så lå det to forfattere jeg kunne forholde meg til. To som rett og slett skrev så kort at jeg kunne gå inn i det. Så vi kan egentlig kalle denne sesjonen for mitt nattbord. Ingvild Risøy skal begynne å lese for oss fra sin novellesamling Vinternoveller, som jeg har lest i vinter. Jeg skal lese begynnelsen av den første novella her, som heter Vi kan ikke hjelpe alle. Alexa tisser på seg når vi kommer til Linderud. Vi skulle gå helt hjem. Hun var jo enig i det. Det er ingen vits å bruke penger på 5 bussholdplasser. Men nå er vi bare litt forbi senteret. Vi er ikke halvveis engang. Jeg spurte jo om det var greit å gå. Og hun klatret opp på barnehageporten og åpnet kjettingen og sa «Ja da, mamma». Nå sier hun ingenting. Men hun begynner å gå brett med beina. Og jeg vet at hun fryser. 60 minus 45 er 15. 15 kroner igjen. Men jeg kan ikke snike. Ikke med henne, for hun ser alt jeg gjør. Hun ser på meg hele tiden. Og hvis vi går inn bakdøra, bråstopper hun foran automaten og sier «Har vi billett, mamma?» Og blokkene glittrer, og Alexa logger. Og jeg sier ikke noe om tissinga, men jeg vet at når vi kommer hjem, skynder hun seg inn på badet og lukker døra. Og om noen dager finner jeg den trusa, krølla sammen, nederst i skittentøyskurven. Sånn er hun. Sånn går det. Sånn er hun. Men jeg orker ikke se på at hun vagger på den måten. Vi får ta bussen, sier jeg. Ja, sier hun. Det er kanskje litt bedre.
Vi snur. Senteret skinner. De har pyntet det med lys på kryss og tvers. Det skal forestille en gave. Da tar Alexa hånda mi og stopper. En gutt står foran oss. Han smiler, og vi er kanskje like gamle. Han er pen. Men han holder en pappkopp i hånda. Kunne dere ha hjulpet meg med noen småpenger, sier han. Alexa klemmer hånda mi. Hun syns så synd på alle. Alt for. Som de der syke greiene med dokken hennes når hun blir helt gal etter at alle må ha dyna opp til haka. De ligger der i fotenden av senga hennes, og hun setter seg opp 20 ganger hver kveld for å sjekke at det er rettferdig. Hun må bli annerledes. Hun må bli mer sånn som meg. Dessverre, sier jeg, og begynner å gå. Vi har vel noe i fryseren, vi får vel bare klare oss. Hun kan ikke gå på den måten der igjen. Nå ser hun opp. Mamma, sier hun. Hvorfor det? Hvorfor hva? Sier jeg. Hun har en sånn tendens til å tro at jeg er inne i hodet hennes. Hvorfor ikke? Sier hun. Å, det irriterer meg. Vi er jo to. Hun må jo bare akseptere det. Men du må si litt mer når jeg ikke skjønner hva du mener, sier jeg. Du må forklare litt bedre. Hvorfor kunne vi ikke hjelpe ham med noen småpenger, sier hun. Jeg ser mot svingen der bussen skal komme. Og jeg tenker, fordi ingen penger er småpenger. Fordi faren din ikke har betalt barnebidrag på 3 måneder, merket du ikke at han ikke ringte på bursdagen din. Jeg la deg med barnehagekrona på, og etterpå satt jeg ved kjøkkenbordet med føttene på stolen og panna mot knærne. Han tenker på andre jenter nå. Ser du disse 2 tierne og disse 2 20-kroningene? De skal vare resten av helga. Det begynner å regne. Jeg trekker opp hetta på jakka hennes. For vi kan ikke hjelpe alle, sier jeg. Så er det Ruth Lillegraven som jeg traff på Bjørnsonfestivalen i fjor. Hun skal lese både fra Urd, som hun fikk Brageprisen for, og fra Manila Hallen. Ja. Jeg begynner med Manila Hallen. Et lite utdrag her for å... Dette er en poetisk biografi basert på et virkelig liv. Og jeg tenkte lese et utdrag fra barndommen først. Hovedpersonen er hele sommeren hos bestemor si, fordi at moren har kommet på sykehus og bare er borte. Og hele tiden passer bestemor på meg. Passer og passer. Sier nei, nei, ikke hit og ikke dit. Ikke ditt og ikke datt. Helt til alle de røde maurene i meg vakner, begynner maure hit og dit. Som når jeg klatrer opp på taburetten og opp på kjøkkenbenken og hopper ut glaset. Og bestemor sier nei, nei og fy, fy, hopper du ut det vindauget, slutter du vekse. Og jeg vakner neste morgen, river vekk dyna og ser på beina mine, på låra og knea, leggene og tærne mine, ser og ser. Krympa har de i alle fall ikke gjort. Så hopper jeg en gang til. Hopper ut og springer av gårde i det skimrende, i det grønne og det blå. Spring opp til den andre lerkegården, for der er Knut, som er 2 år eldre enn jeg, kan alt og vet alt. Nå skal du lære noe, sier han. Si revva, sier han. Og jeg sier revva. Kjem hjem, stiller meg framfor bestemor og sier revva. Birgit, sier hun, skyter fram brystet og likner en rar liten fugl. Om du sier det ordet, brenner du deg på tunga, det sier jeg deg. Ja vel, sier jeg, men så tek jeg sats, sier det likevel. Revva, revva, revva. Ingenting skjer, og ingenting brenner.
Men mamma er fremleis borte. Og så et hopp frem i tid til voksenlivet. Det er slutten av 70-tallet, og Birgit er innlagt på Modum Bad for spiseforstyrrelser. Så blir hun kallet inn til psykiateren sin. Så blir jeg kallet inn til Jens. Jeg har fått rapport om deg, sier han. Musikkrommet er greit, men du sitter vist nesten aldri i Manillehallen, sier han. Sitter vist heller med karene i andre. Ja, sier jeg. Jeg orker ikke de kjæringene. De prater bare skit. Med mannfolka kan jeg prate om alt. Men hva kjønn er du, sier Jens? Er du ikke kvinne? Nei, sier jeg. Er du mann da? Nei, sier jeg. Hva er du da? Jeg er ikke kjønn, sier jeg. Vil ikke klassifiseres. For jeg er meg og bare meg. Er slett ikke noe kjønn, hører du? Du, her finnes det ikke innkjønn, sier Jens. Slå neven i bordet. Sier du at du er mann, må du dra. Sier du at du er kvinne, kan du bli. Men da skal du hver kveld sitte 2 timer i Manillehallen. Vise at du kan. Vise at også du hører til. Revva, revva, revva. Men jeg gjør som han sier. Bør jeg sitte i Manillehallen? Bør jeg drikke kaffe? Bør jeg røyke? Bør jeg prate? Og så bitt litt fra Urd. All tida som renner gjennom oss, pipler ut huden vår. Vi merker henne ikke. Vi tror det bare er varmen. Så heit der i dag, sier vi, myser mot sola. Jeg dreg armen over panna, legg handa mot veggen. Det er noe som dunker. Det er blodårene i treet. Etter 200 år kommer de frem at. Smelter inn i fingertuppene våre. Slik fingertuppene våre smelter inn i treet. Slik hele det gamle huset veks inn i oss. Gjør oss sterkere. Veks ut gjennom håret og neglene. Er snart mer oss enn oss. For meg var jo inngangen til begge dere form at dere skrev så kort at det var noe jeg kunne forholde meg til. Og jeg tenker, hvordan kom det dit at dere begynte å skrive dikt og noveller? Hva var det som gjorde at det var en form dere kunne forholde dere til? Det er veldig hyggelig at noen liker korte bøker. De fleste liker jo veldig lange bøker. Men for meg så var det sånn, jeg prøvde å skrive en kjempelang bok. En roman som skulle favne alt, det var det første jeg skulle skrive. Ja. Så da, men da hang det sånn rundt meg der hvor jeg satt og jobbet, så hang liksom bare alt som skulle skje. Som sånne skjemaer. Mm. Så satt jeg og prøvde å fylle inn. Og det var ikke egentlig noe gøy. Jeg hadde jo planlagt alt som skulle skje i boka, og så måtte jeg bare... Ja, det var liksom mer som å gjøre sudoku enn å skrive. Ja. Og da... Men så søkte jeg på en forfatterskole hvor man måtte søke med en avsluttet tekst. Så da skrev jeg en novelle, og så skjønte jeg at det var det som var gøy for meg. Ja. Fint. Du skrev jo veldig vakre noveller. Tusen takk. Ja. Rutt? Det var litt tilfeldig når jeg begynte å skrive. Egentlig. Jeg jobbet i forlag og hadde egentlig aldri hatt noen sånn forfatterdrøm eller skrevet noe særlig. Og så... Ja, jeg ble kjent med en poet som heter Nils Øyvind Haagensen og diktene hans. Og ble veldig inspirert av at det gikk an å skrive dikt på den måten. Og så var det også mye som skjedde rundt meg på den tiden. Plutselig så hadde jeg et veldig sånn skrivebehov. Og begynte bare å skrive litt sånn uplanlagt uten å ha noen plan. Og så bare plutselig var jeg helt hektet og klarte ikke å slutte igjen. Det er mye bedre å ikke ha en plan. Ja, da må jeg. Men neste gang jeg skulle skrive en bok, så prøvde jeg å skrive den store romanen. Det var mye vanskeligere akkurat da, i hvert fall. Du gjorde det jo også?
Jeg skrev for den romanen. Det var litt. Brukte 6 år på den. Ja. Men fortell meg litt, hva er det som gjør at du skriver? Hvordan ble du forfatter? Altså, hva er det som gjør at et menneske velger å på en måte gå den veien? Hva er det som må ut? Det er sikkert en kombinasjon av et sånt skrivebehov eller formidlingsbehov eller kombinert med at man må ha en viss sånn gjennomføringsvilje eller evne eller og hardt arbeid og ja. Så tror jeg det finnes like mange svar på det som det finnes forfattere egentlig, men ja. En må jo ha et ønske om å uttrykke seg på den måten da. Ja. Jeg husker når vi snakket sammen før denne samtalen, så snakket du om at du, Astrid Lindgren, om din på en måte inngang til litteraturen som altså et møte med Astrid Lindgren, og når du først skjønte at hun var et virkelig menneske, så valgte du å bli forfatter. Det er en fantastisk måte å starte sin litterære karriere på. Ja, men det var litt fordi at når man er barn, så er man egentlig en forfatter. Ja. Fordi at, i hvert fall de fleste barn leker sånn rollelek, hvor de er inne i hodet på den og den, og så gjorde du det, og så kom han, og så har vi foreldreløs og sånn. Og så jeg bare fortsatt med akkurat samme måten å drive på. Men sånn at, ja, så er det sånn at jeg skjønte plutselig at noen hadde skrevet Marken, at det var et yrke, og at da kunne jeg fortsette som, holde frem som jeg stevnet. Ja. Jeg tenker noe av det som kjennetegner begge dere, at dere har funnet fram veldig til deres egen stemme som forfattere. Og at det må jo være en prosess som nødvendigvis tar litt tid. Ja, det er det. Fordi først var det veldig mye herming. For min del i hvert fall. Altså at jeg leste ting jeg beundret. Ja, for eksempel Astrid Lindgren da. Jeg skrev på skrivemaskin, pappa sin skrivemaskin. Så skrev jeg, og hun har jo skrevet Marken, og Marken heter egentlig Margareta. Så jeg tenkte at jeg kunne kalle hovedpersonen Margareta. Ingen ville forstå at det var Marken en gang til. Og så skrev jeg da. Det var, hvor gammel var du da? Jeg vet ikke, jeg hadde akkurat lært å skrive. Så kanskje 6-7 da. Og det var bare en sides bok. Og så husker jeg at jeg viste den siden til mamma. Og så leste hun den og sa den var fin, og så plutselig kom jeg på, er det sånn at alle setninger må begynne med stor bokstav? Og så sa han, ja, det er sånn. Og så spurte jeg, ja, men selv om det ikke er navn? Og så sa han, ja, det er sånn. Og da liksom, det var jo, da måtte jeg skrive hele, det var min første sånn ordentlig nederlag. For da måtte jeg jo skrive hele boka på nytt. Ja, det er akkurat det. Jeg hadde Ingrid, min datter, hun er sånn, før hun har også et veldig stort behov for å fortelle fortellinger. Og hun, når hun var liten, før hun kunne skrive, så på den lille, vi har en sånn bitte liten hytte på Nøy, og der lokket hun folk inn på rommet sitt for at de skulle skrive ned historiene hos sine. Ja, små dikterte. Ja, små dikterte. Så, fine måter å komme inn. Så. Sånn gjorde vi også. Ja. At før jeg kunne skrive, så skrev pappa ned for meg. Ja, det var veldig fint. Hva med deg? Nei, jeg hadde jo et sånn hemmelig loft på Løo der jeg satt og dikta litt, men jeg husker ikke hvor mye av det jeg skrev når jeg drev og skrev dagbok. Men det var pappa, jeg har alltid følt at jeg har litt dårlig fantasi da. Når du nevner pappaen din, så var det min pappa skrev noen av stilene mine da. Så jeg kan liksom ikke, jeg tror ingen tenkte at jeg skulle, måtte i hvert fall hjelpe meg da. Kraftig. Men likte han å skrive? Han likte det? Han syntes nok at det var veldig gøy, ja. Så det var nok ingen da som tenkte at jeg skulle bli noen forfatter. Men det har jo blitt det, og med tydelige stemmer. Og du begynte her med, men Strutt, du fant vel egentlig stemmen din ganske tidlig, gjorde du ikke det, forfatterskapet ditt? Jo, jeg var jo selvfølgelig inspirert av, ja, blant annet Haagensen som jeg nevnte. Men når jeg plutselig var i gang med den der diktskrivingen da, så var det liksom som om jeg hadde funnet en eller annen åre, eller at det bare kom til meg en sånn, høres litt dumt ut, men en sånn stor strøm som bare kom da, så da hadde jeg ingen sånn der, da reflekterte jeg ikke så mye over liksom, da bare skrev jeg, det var jo et veldig sånn lykketreff egentlig. Når jeg skulle prøve å skrive den der berømmelige andre boken, så sleit jeg mye med meg at jeg følte at jeg drev å herme, og at det ble liksom falskt og ja. Det var en mye mer sånn trøblete prosess. Men i begynnelsen så følte jeg bare at jeg hadde liksom, dette var den måten jeg skrev på, og den eneste måten jeg kunne skrive på. Og, ja.
det, tenker du at det at du på en måte, du I, når du skriver nå, du på et godt sted I forhold til stemmen din? Ja og nei, jeg tenkte litt på det, fordi at I de tre diktsamlingene jeg har skrevet til nå, så det jo, jeg synes jo selv at de beslektet, at en ser liksom, den samme stemmen igjennom, men samtidig at de veldig forskjellige. Da. Men jeg alltid redd for å liksom, størkne I en sånn, ja, nå skriver jeg på den måten, og så bare fortsetter. Altså, jeg vil jo at det skal være en utvikling, at, at forfatterstemmen min skal være I utvikling. Da. Men samtidig må det, liksom, det må skje naturlig, tenker jeg. Ikke noen kan bestemme seg for at nå skal jeg skrive litt mer sånn. Eller. For meg så handler det mye om om intuisjon på en måte. Det skjer jo sikkert også fordi du forandrer der. Ja, så kan man bare satse på at det skjer. Hittil har det skjedd naturlig at at de har blitt litt forskjellige. Ja, så og da håper jeg jo skal fortsette å skje da. Nei. Hvis ikke så det jo du som har stagnert. ja. Så jeg tenker jo på det, men så samtidig så jeg imot at jeg skal bestemme meg for at nå skal jeg gjøre noe helt annerledes eller en må liksom bare følge magefølelsen sin og skrive på den måten en en skrive, tenker jeg. Vi har snakket litt om språk som en viktig del av altså identitet og språk som en viktig del av et menneske. Ingevild, du skriver jo nydelige, vakre fortellinger om helt vanlige mennesker som sliter. Hvor viktig språket I de fortellingene, og hvor viktig språket for å komme nærmere de personene du snakke om? Det egentlig det veldig alt, egentlig, for det, jeg har jo bare det virkemidlet, og det det jeg liker, men med å skrive da, for eksempel, jeg ville aldri likt å lage film, for da det masse skuespillere og masse ting jeg ikke kan ha kontroll over, mens når det bare språk, og det akkurat det jeg skriver, så kan jeg ha helt kontroll. Og så det sånn at den første boka mi, den var ganske... Det var veldig bra bare kjøpe, men den var litt jordete. altså, den litt jordete, for det var veldig mye jeg prøvde på, som jeg skulle vise at jeg kunne. Og så ble den neste boka litt mindre jordete, og så synes jeg at den siste her, den synes jeg klarte, jeg fikk så dårlig tid og sånn også, sånn at jeg kunne ikke holde på å gjøre det så fælt. Og at det, og da blir det et naturlig og muntlig språk for min del, og det det... Det liker jeg da. Og så det egentlig sånn, akkurat som det jeg sa med barn, jeg har vært mye på sånn skolebesøk, hvor jeg har gjort akkurat sånn som datteren de gjorde, altså at de dikterer og jeg skriver. Og de egentlig kjempegode på for eksempel dialog. Ja. For da sier de sånn, jeg spør hva sa mamma da, så sier de, kanskje. men når man som voksen skal skrive dialog, så lager man ofte putter inn masse greier som man har tenkt at ja, det hadde vært veldig flott om mamma sa det, liksom. Sånn at men det gjelder å, for min del å ikke ha så mye sånn intensjon, men at det skal virke naturlig og at det skal være naturlig og ekte. Ja. Jeg opplever jo begge to som... kanskje du, før vi går videre, så vil jeg si litt om ditt språk og hvordan det henger sammen med hva du skriver. Altså du, jeg opplever når du leser også, så kommer det veldig tydelig fram hvem du I både språket og skrivingen din. Ja, jeg har for eksempel, jeg har jo alltid skrevet på nynorsk, og det liksom egentlig heldigvis sjelden blitt spurt om koffe. Da vet jeg jo andre forfattere som har blitt spurt om. Men det har alltid vært en helt naturlig og selvsagt ting for meg. Jeg har aldri prøvd å skrive skjønnlitterært på noe annen målform enn det. Så jeg innbiller meg jo at jeg ganske avhengig av å skrive på språket mitt for å få det til. Da. Eller for at det skal kjennes ekte. Og så tenkte jeg på, vi snakket om forfatterstemmer som om man har liksom en stemme som... Altså, I bøkene våre så har vi jo litt forskjellige stemmer alt etter hva personen går inn I. Da. Og for eksempel I Urd så har jeg to kvinneskikkelser som I hver sin, som lever med cirka 100 års mellomrom, og de har jo prøvd å gi hver sin stemme, da. Samtidig som det jo, de har jo mi forfatterstemmer på et vis, begge to. Da. Ja. Men hvor vanskelig var det for deg når du skulle skrive en biografi I diktform? Det å gå inn I et annet menneskes språk samtidig som du på en måte
med din egen forfatterstemme? Ja, godt spørsmål. Jeg prøvde jo å få det til på en måte bli stemme til den personen som den virkelige personen som jeg da hadde intervjuet og skrev ut ifra. Samtidig som det selvfølgelig ble min forfatterstemme, så det ble vel en slags sånn synergi mellom. Jeg er veldig glad hun sier at hun føler at det er hennes stemme i boken da. Samtidig som jeg føler jo at det er min forfatterstemme også. Men er dere litt like? På noen måter og på andre måter, ikke i det hele tatt da. Så, og hun er jo for eksempel østlending og mye eldre enn meg og ja, snakker jo på en annen måte da. Men jeg føler at det har smeltet sammen på en eller annen måte i den boken da. Kan ikke du fortelle litt om hvordan det prosjektet kom i gang? For jeg synes det er en sånn nydelig fortelling om hvordan bøker flytter til på et eller annet vis. Du hadde jo akkurat skrevet Urda, det er en slags sånn liten minibiografi om en sydame som heter Cecilia, som levde på første halvdel av 1900-tallet. Da. Men hun finnes ikke? Hun finnes ikke, hun er diktet opp. Men jeg ble veldig besnæret av det, å skrive en sånn mini-biografi, eller et helt liv på så kort format, og da strekker jeg over 40 sider eller noe sånt. Så kjente jeg at dette har jeg jo lyst til å gjøre mer av da. Og så parallelt med det så hadde jeg fått en ny venninne i nærheten av der jeg bor, som er nå er i slutten av 60-årene, og hun hadde fortalt meg en del om livet sitt, og det var masse spennende, både på godt og vondt som hadde skjedd der. Samtidig som det var et sånn helt vanlig liv. Jeg er litt opptatt av det, at det finnes så mye dramatikk i helt vanlige liv, sånn som det ser han jo i bøkene dine også, Ingevild. Men i hvert fall så plutselig en dag, så, mens jeg stod rydda på kjøkkenet, drev med innspurten på Urd, så fikk jeg en vill idé, og så sendte jeg en tekstmelding. Jeg fikk så lyst til å skrive om livet ditt, hva tror du om det? Og så kom det tilbake sånn, ja, jeg husker at jeg gikk og rydde, jeg tenker jo alltid på masse rart mens jeg gjør sånn praktisk ting. Kommer det tilbake sånn, ja, særlig liksom. Men så modnes nå den tanken, og vi snakket litt mer om det, og hun ble litt fristet. Og så jobbet jeg rent sånn, nesten sånn journalistisk. Ja. Jeg intervjuet henne, og hun fortalte, og vi hadde mange møter der med pratte, og så begynte jeg å skrive, og ja, hun las, og jeg skrev videre. Det var en veldig fin prosess da. Ja, det ble et fint resultat. Takk. Ingevild, hvor henter du inspirasjonen din fra? Jeg har lest mange steder at du sitter og tyvlytter og overhører samtaler på. Ja, det er sant. Ja. Ja, det er bare til å passe seg. Ja. Ja, jeg gjør det. Så det er mye fra kollektivtransport. Ja. Og fordi at jeg synes at folk, når de snakker naturlig, så sier det de, ja, det de sier viser så mye om hvem de er. Da. Ja, og så er det sånn, jeg liker godt sånne små, for eksempel det som jeg leste nå, der fikk jeg ideen da jeg var og skulle kjøpe meg en bukse på Oslo City, og så hørte jeg på prøverommet ved siden at det var en jente som hadde tisset på seg, og mora hennes var der. Mm. Og så var de ordentlig stresset, for det var noe de skulle etter barnehagen eller noe sånt. Så, men det var ikke sånn at de hadde dårlig råd, eller det vet jeg jo ikke. Men jeg tenkte, da skrev jeg akkurat den setningen, Alexa tisser på seg når vi kommer til Linderud. Ja. Fordi jeg måtte ta et senter som var litt lettere for meg å gjøre research på. og akkurat det tenker jeg, det er viktig for meg når jeg. Altså at store følelser kan komme til syn i små ting, at det er jo ikke krise egentlig å gå hjem fra barnehagen med en, når man har tisset på seg, men at hennes mors kjærlighet da kommer til syn i hvor viktig hun synes det er. Ja, og sånn prøver jeg på en måte å, ja, sånn skaper følelser hos leseren, fordi at leseren selv liksom, vi forholder oss jo til konkrete ting, til akkurat sånne situasjoner, ja. Så i stedet for å skrive liksom mors kjærlighet, ja. Så sier jeg hun har, tisser på seg da. Det er jo en veldig, jeg kjenner meg veldig igjen i det der også, altså du greier å skape en sånn utrolig gjenkjennelse i det du skriver, og du skriver jo, begge dere to opplever jeg å skrive med et veldig sånn empatisk blikk, og bygger opp karakterene på en veldig empatisk måte. Ja. Men Ingevild, du påstår når vi forberedte oss til dette at du ikke var så empatisk. Nei, ja, i det virkelige liv, så ja, det er sant, ja. Jeg tror ikke helt på det. Men det går jo an å være empatisk og liksom forstå litt hva andre tenker, og så likevel ikke være så veldig snill. Ja, men det og oppføre seg så empatisk, ikke sant? Ja.
Men sa ikke du også at det var veldig praktisk at alle gikk rundt og trodde at du... Jo, det er hyggelig. Men jeg må jo nesten si at det er ikke helt sant. Ja. Jeg leste i et intervju, eller i en artikkel i Vagant, at altså, du skriver jo ofte om veldig, altså, historier som har, er veldig på et eller annet vis såre, og ja, man får veldig medfølelse, kjenner jeg i hvert fall, med disse karakterene du skaper. Og det er jo ikke alltid det går bra til slutt. Og så leste jeg et eller annet sted at din mor faktisk hadde skrevet ferdig slutten på en av novellene dine som hun solgte for 20 kroner stykket. Altså, det er helt fantastisk. Altså, mamma, rekk opp hånda. Nå er det bare å gå og kjøpe den. Det er fantastisk. Sånn, mamma selger en slutt til en novelle for 20 kroner. Så det er bra, kan kjøpes i utgangen. Men den kom Hvorfor ikke. Hvorfor gjorde Jo, mamma det? mamma gjorde det fordi at hun hjelper meg. Jeg sender tekstene til familier og familien og venner og sånn før jeg sender til forlaget. Og så da syntes hun ikke at hun trengte å slutte så trist. Nei. Så da sendte hun meg en slutt på mail hvor det stod sånn... Ja, du, her er det slutten. Du bare setter den inn der, og så avslutter du med din egen setning. Så det kan gå bra, liksom. Det var ikke til den boka, det var til den forrige, som heter Historien om fru Berg. Ja, og da, men det, jeg synes ikke det passet, og jeg synes på en måte det var litt hastverkarbeid, mamma. Men den siste boka, så har jeg liksom skjønt at det er veldig viktig for leseren at det skal gå... Eller jeg skjønte at det var mange som sa til meg at det var så trist, da. Ja. Og så tenkte jeg at jeg trenger ikke, det skal ikke stå på meg. Så den er ikke trist. Jeg har lest i mange av de intervjuerne som jeg skrev om det, at du skriver på et eller annet vis, eller du får ofte spørsmål om du skriver politisk, fordi at du skriver om folk som kanskje, altså som ikke lever på, på den delen av skalaen som mange andre gjør i Norge i dag. Er det noe, gjør du det, og eventuelt gjør du det bevisst? Nei, det er ikke bevisst. Nei. Den boka ble mottatt som en sånn, plutselig ble jeg invitert til å lese på Rødts landsmøte. Ja. og jeg sa ja, og jeg synes det var fint. Ja. Men det er ikke sånn at jeg tenker at det skal være, jeg har ikke hatt noe, ja, som sagt så har jeg bare skrevet den uten noen plan. Ja. Men jeg synes det er viktig. Det som noen har sagt at det er mitt budskap, som jeg ikke hadde som budskap, det er at jeg synes det er viktig at selv om vi lever i en velfungerende velferdsstat, da, og det er veldig viktig at vi gjør, og jeg synes at det er det viktigste, så synes jeg at, fordi i min bok så er det sånn at det kommer noen privatpersoner inn og hjelper hovedpersonene på slutten. Det er ikke staten som griper inn. Og jeg tenker at det velferdsstaten kan gjøre at vi som enkeltmennesker fraskriver oss litt ansvar. Vi går forbi romfolk som tigger og tenker bare, at de ikke har samme type følelser som oss, og at vi ikke vil ha tigger i våre gater, som jeg synes er helt sånn, jeg synes det er en helt forferdelig måte å tenke på, og at det personlige ansvaret har vi selv om vi også har en stat som tar ansvar, da. Det mener jeg at det er viktig. Men det må ikke noen tro at jeg er mot velferdsstaten. Ja, det hadde vi... Ja, jeg tror ikke noen bra. Mistenker du for det? Nei, jeg tror ikke heller det. men jeg er ikke så veldig god til å gripe inn, men jeg beundrer de folka som griper inn når de ser situasjoner der man må det. Ja. Ja. Jeg synes det er nydelig at folk griper inn. Ja. Og jeg synes det er nydelig at folk hjelper hverandre når det trengs. Og en av de tingene som jeg kjente veldig igjen fra den historien din, den ene historien din, når du skriver om nettopp hun som tisser på seg, er det der... å være i en situasjon selv hvor en ikke har mye og da går også denne brytningen med den tiggeren og hvor barna dine blir på en måte et mål på hvem du er som menneske, og de ser det så tydelig, og det kjenner jeg så igjen for min egen tid, jeg var jo alene med min sønn i sin tid, og det der å ha det der blikket på seg, hvor en bare en må være god nok på et eller annet vis. Det var fin. Ja, jeg følte meg veldig sett som menneske gjennom den novella. Da. Så ja, det var veldig fint. Du, jeg lurer på en ting. Britt, du
kommer fra Østlandet. Du skriver på mange vis, eller skriver noe fra Østlandet, noe fra andre steder. Urde er en veldig sterk fortelling. Hvor mye av deg selv har du brukt når du skrev den? Så hvor mye henger den sammen med deg som menneske? Ja, den henger nok ganske tett sammen med meg som menneske. Altså både den delen som jeg snakket om, hun oppdiktet sydamor, den jo også basert liksom på... Ja, jeg kommer fra en gard og har en far som alltid har fortalt meg veldig mye om ja, lokalhistorie og slektshistorie. Jeg har på en måte bare fått det inn sånn helt naturlig alltid. Så det nok en viktig del av meg, ja, både landskapet der og folkene der og slekta. Og, så mange tror at jeg gjorde masse research for å kunne skrive om henne der sydamor for lenge siden, men hun kom veldig naturlig til meg da. Mm. Og det tror jeg må være fordi at jeg ja, har fått det inn med morsmelke på en måte. Ja, og den andre hovedfiguren der, Cecilie, som er en sånn notidskvinne, hun har jo, jeg pleier å si at hun har lånt en del trekk fra meg, blant annet at hun underveks i boken så blir hun gravid med tvillinger og får tvillinger, det har jeg jo gjort selv. Og da, jeg må få spørre, kan du ikke veldig kjapt lese den som jeg spurte deg om? Jo. Fordi jeg synes det er så vakkert, den med brystmelka. Ja, nemlig. Ja. Brystmelka. Ja, jeg synes det er så fint, jeg tenker det. Ja, her er jo, det er jo faktisk før hun, skal bare finne igjen, før hun begynner å amme, for hun er akkurat blitt gravid, eller har begynt å merke det da. Så vi ser. Brystvortene er ikke lenger såret. De gir fra seg noe som likner vatten. Etter en stund blir det til glittrende is. Morgonen etter fine, lyse smuler, som fra knuste sandkaker. Jeg børster deg vekk og klær på meg. Nå håper jeg at det var det diktet du var. Ja, det var det. Jeg synes det var så fint med at du børster deg vekk og klædde på seg. Det var sånn, ferdig med det. Nå er jeg ferdig med det, nå går vi ut i verden. Jeg var jo veldig fascinert selv når jeg var gravid. Jeg har bare vært en gang av liksom alle de tingene som skjedde med kroppen. Og selv om noen av dem var litt ekle, så synes jeg det var veldig sånn fascinerende. Da. Ble veldig opptatt av alt det der. Men når jeg sier at Cecilie har lånt noen trekk fra meg, eller, så tror alle at det bare er humbug, og at det betyr at hun er meg, men det er jo ikke på en måte. Hun, en sånn, hun har som sagt lånt noen trekk eller opplevelser eller historier fra meg, og så er det noe som er helt fritt diktet, for eksempel. Mm. Og noe er en blanding. I første diktet så er hun ute og ror med faren sin, og de har en samtale om hun vil arve et huset etter den andre hovedpersonen. Og jeg har vært ute og rodd med far min mange ganger, og han har sikkert også sagt, sånn som det blir sagt i diktet, at ja, du ror som mor di. men vi har ikke hatt akkurat den samtalen, eller, så akkurat den, i hvert fall den delen av boken er en sånn sammensmelting av virkelig og oppdiktet, da, sånn som det jo kanskje ofte er. Mens hos Iselja er mer oppdiktet. Men sånn, uansett så bruker en jo, selv om Ingvild ikke skriver selvbiografisk i det hele tatt, så bruker en jo som forfatter av, så bruker en jo av sitt følelsesregister og sine erfaringer, opplevelser og sansinger, og det er jo, en er jo ikke en maskin, liksom. Nei. Tenker jeg da. Når jeg leser fine bøker da, så blir jeg ofte litt irritert fordi at noen har skrevet en fin bok. Og så leste jeg Urd, og så tenkte jeg sånn, jeg blir også litt glad da, men så tenkte jeg sånn, ja, men det er jo lett for Urd, for hun har jo opplevd det. Mens jeg må sitte og se henne. Og så har hun jo, den, det, ja, når hun har en sydom sånn, i slekta. Det, så, men også, jeg blir veldig sur når folk sier det, tror det om meg, at det er min. Men så leste jeg et intervju der det stod at Cecilia ikke fantes, og da ble jeg sånn. Litt merkelig. Da var det litt ja. Men opplever dere at dere i deres egen blikk på andre på et vis finner nye rom i dere selv? Er det sånn at dere oppdager nye ting ved dere selv i skriveprosessen? Og når dere på en måte dikter og fremkaller disse historiene? Ja, for først så opplever jeg jo da, det har jo kronprinsessen snakket litt om i forbindelse med lesing, og at en...
at en kan bli kjent med seg selv, eller kjenne igjen deler av seg selv når en leser, men sånn er det jo litt når en skriver også. Bruker jo på en måte skrivingen litt til å sortere litt, tenker jeg, av og til, til å prøve å bli et klokere menneske. Det høres litt svulst ut, men når jeg skriver. Og når jeg skrev Manilahallen, så tenkte jeg jo mye gjennom de opplevelsene som dette mennesket da fortalte meg om, og som jeg skrev om. Det er jo mye vondt som skjer der, men for eksempel når hun, noe som veldig mange har opplevd, det er jo å miste foreldrene sine, og når hun fortalte om det, så grein jeg, for da ja, begynte jeg å tenke på hvordan det måtte være. Og når jeg leser da, Men nå kommer vi langt bort fra spørsmålet ditt. Nei, om man opplever noe nytt av seg selv. Ja. Nei, egentlig ikke. For at når jeg skriver, og hvis det på en måte går dårlig for personene jeg skriver om, så er det ikke sånn at jeg føler noe sorg eller sånn. Jeg bare en gang som jeg skrev, en ting som jeg skrev som jeg har gjort selv, som var noe veldig dumt jeg gjorde, som jeg ikke kan si hva var. Og da følte jeg stor skam når jeg skrev det. Men ellers så er det jo fiktive personer, så for meg er det mer som en lek. Det er ikke, jeg vet at mange forfattere liksom føler at det er et stort alvor, men jeg gjør ikke det. Nei. Kanskje jeg blir fratatt stipender nå. Nei, det synes jeg ikke du bør gjøre, eller noen bør ikke gjøre. Med meg så er det litt sånn, når jeg skriver for eksempel triste ting, så blir jeg rørt av det akkurat der og da, eller mens jeg jobber med det, eller ja. Men så når jeg for 150. gang har satt og fikset og filet på det og sånn, så er jeg liksom helt avstumpet, og det føler ingen. Så når folk liksom sier til meg, å, de blir så rørt og de gråter, så blir jeg litt sånn, å ja. Ja. For til slutt så føler jeg ikke så mye ved teksten når den er ferdig, liksom. Da har jeg vært gjennom den så mange ganger. Men det skjønner jeg. Men da er det mer som et håndverk, tenker jeg. Altså, da er man opptatt av at det skal fungere. Men i begynnelsen, tenker jeg, så må jeg på en eller annen vis være i kontakt med følelsene sine for å klare å skrive, eller noens følelser da. En må være til stede i det en skriver. Det bør en jo være hele veien. Men jeg opplever at det er en distanse likevel, da. Det er ikke som å oppleve det. Nei, en har et... Men sånn som med hos Selja, så prøvde jeg virkelig å være i henne, eller for så vidt med Birgit i Manilahallen også, å være i deg når jeg skrev om dem da. Men Ingvild, du skriver jo fantastisk godt om barn. Altså, du skriver jo... Og den lekenheten din kommer jo veldig til uttrykk i måten du greier å leve deg inn i disse barnas skjebner og måter å være på og dikte deg inn i det. Er det sånn at du bruker deg selv som barn som utgangspunkt for å forstå det, eller har du så god fantasi at du greier å gå inn i den i det livet? For det tenker jeg må være noe av det krevende med det du skriver, at du skriver så godt om på en måte det lille livet. For meg så er det egentlig lettere enn å skrive om voksne av en eller annen grunn. Og så er det sånn, jeg husker veldig mye fra jeg selv var barn. Og så har jeg jobbet en del med barn og føler at jeg ganske lett kommuniserer med barn. Da, og at jeg skjønner hva de tenker på. Men hvis jeg skal skrive sånn essayistisk tankegods, det går så dårlig. Ja. Og jeg har prøvd å skrive noe klokt. Og da fikk jeg sånn smilefjes i margen fra redaktøren min, som var sånn, det skulle være tankegodt, så hadde man ikke fått smilefjes. Så da skjønte jeg at det er ikke det som ligger for meg. Nei, det var ikke der du skulle. Nei, og et sånt direkte og muntlig språk som jeg skriver, det passer kanskje bedre for barnefortelle. Det har vært en fantastisk fin samtale. Vi har 3 minutter igjen, og på de siste 3 minutterne så tenkte jeg at vi skulle la dere få lese litt mer. Tusen takk for at dere hadde lyst til å være med på denne delen av både litteraturfestivalen og litteraturtoget. Jeg er veldig takknemlig for at dere har ligget på mitt nattbord i vinter. Det har gitt meg mye glede. Så tusen takk. Tusen takk. Vil du lese avslutningen din? Da fortsetter jeg der hvor jeg slapp.
Vi kan ikke hjelpe alle, sier jeg. For når Alexa ser på meg, så ser hun en voksen. Og når Alex henter henne hos meg, da ser hun en voksen. Men han kan jo ingen av de voksne greiene. Han tar aldri på seg de blå skoovertrekkene i barnehagen. Han vet ikke hva en forfallsdato er. Eller hva man gjør med barn som tisser på seg hele tiden. Han brydde seg ingenting om de klistermerkene hun skulle få hvis hun klarte å holde seg. Enda de sa på helsestasjonen at vi måtte bare være konsekvente. Det eneste han kan, er å spille basket. Og det eneste hun ser, er pappa, pappa, pappa. Og da hun ble født, jeg husker hva Alex sa. Han bøyde seg over den senga og sa, hun er helt lik meg. Hun er faen meg helt lik. Hun må hete Alexa. Og plutselig lukker hun øynene og knytter nevene med armene rett ned, som en pingvin. Men han hadde jo ikke hånd, sier hun. Så du ikke det? Hun rister på hodet. Nå klikker hun på den måten sin. Hadde ikke han tiggeren hånd, sier jeg. Bare én, sier hun. Ser du ingenting, du eller mamma? Jeg setter meg på huk. Barnehagesekken glir ned fra skuldra mi. Men Alexa, sier jeg. Men jeg vet ikke hva mer jeg skal si. Jeg har aldri noe ordentlig klokt å si. Jeg hadde det ikke før, og det kom ikke da jeg fikk barn. Jeg ser meg om. Der står han under en gatelykt, og det kan godt være han bare har én hånd. Hun har helt sikkert rett. Hun pleier å få med seg alt. Hvem som har seinvakt hvilken dag. Hvor mange egg det er igjen i kjøleskapet. Så han har sikkert bare én hånd. Jeg reiser meg og legger hånda mi rundt knyttneven hennes. Hun må få seg regnvåter. Men det koster kanskje 100 kroner. Men hendene hennes er jo helt våte og kalde. Så sier jeg, vi får gå tilbake igjen da. Han står der jo ennå. Da åpner hun øynene. Hun legger hodet bakover. Hetta glir av. Skal vi gi? Spør hun. Ja, svarer jeg. Jeg visste jo ikke at han hadde bare én hånd. Og så begynner hun å hoppe. Først rett opp og ned, og så framover. Det blinker i refleksen hennes. Hun spretter, og jeg leier henne på fortauet mellom alle folka. Og fjeset hennes, det lyser. Hun er så pen. Hun har alltid vært det. Og jeg husker da de vasket henne på sykehuset, og Alex snudde seg mot sykepleieren og sa, se på den munnen. Har dere sett en sånn unge før? Hun kommer til å bli like vakker som mora si. Manila han er jo altså en veldig episk og fortellende diktsamling. Og når jeg skrev den så fikk jeg så lyst til å gi den noen sånn pusterom der det ikke skjedde så mye. Så det er tre dikt inni her som, der det ikke er noen mennesker eller noen handling. Egentlig bare skog. Og dette er det siste av de. Skogen er så stille og så grå. Så skoddegrå, som var han aldri grønn, som var han aldri grønn, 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 og bølgende og veiende i sol og skugge. Som var han aldri sommerfuglsus og vrimlevind og blafreblad. Som var han alltid bare stille og grå, fuktig og rå, bare stammene så ranke og rake og knudrete og krokete. Bare stammene som står der med armene ut til sides, prøver å samle skodda i sine sprikende hender. Men ytst på fingertuppene, så rike og så røde, som kom der fra et annet land, ei annet vær, ei annet tid. Der klaseklinger de seg til hverandre, 2, 3, 4, 14, 40, tett sammen, heng deg og lyser, syg til seg det grå, kapsler det inne. For vi er rognebærer, syng deg.
Vi er rognebærer, og vi gir oss aldri. Da må jeg få si tusen takk til kronprinsessen, til Ingvild Risøy og Ruth Lillegraven for en veldig, veldig flott samtale. Og jeg veldig glad for at kronprinsessen reiser rundt og formidler litteratur på denne måten, og ikke minst at det ble tid til en stopp på Norsk Litteraturfestival. Det har vært veldig fint. Det ikke så lenge til toget går videre, og dere skal stoppe på Hamar senere i dag. Men jeg skal vise deg litteraturtorget vårt her utenfor, og det håper jeg at dere publikum også har lyst til å ta en liten runde der. Veldig snart så blir det et kort arrangement der ute med andre som også reiser rundt og formidler litteratur. En liten samtale der ute med en representant for Bokbussen, som Oppland Fylkesbibliotek, sitt omreisende bibliotek. Med Demian Vitanza, en norsk forfatter som bor i bobil og som reiser rundt i Europa mens han skriver og formidler. Og Ted Granlund, som der ute med sin poesibil. Tusen takk for nå, og opplev mer litteratur i løpet av festivalen.